Klar. En. To. Kjør. Omstart. Omstart tilbake. Omstart. Tomtebo Fredrik forårsaket omstart. Nummer 7 forårsaket omstart tilbake. Klar. En. To. Kjør. Da kom vi av gårde med dagens ponyløp. En maksfaktor er den som er fra 1760. Bak der så kommer to Charlie CC, så har vi tre Yuton, fire to lengers Monami Skugga, Victor G. Der bak 7 Tomtebo Fredrik for lengste tillegg, men det er en maksfaktor. En maksfaktor, bra fart på 2 Charlie CC. Så kommer de der bak, nummer 3 Yuton. Så har vi nummer 4 to lengers Monami, som bak seg har 5 Skugga. 6 Victor G holder bak seg, 7 Tomtebo Fredrik. De holder noenlunde følge der bak. Med ledende nummer 1, maksfaktor, inn på den første svingen. Maksfaktor som har en solid forsprang til nummer 2, Charlie CC. Hadde 100 meter der skrumpet noe da, og der bak 3 Yuton, oppbak den med 4 to lengers Monami. Så har vi nummer 5, Skugga. Deretter finner vi nummer 6, Victor G, 7 Tomtebo Fredrik. Nummer 1, maksfaktor. En maksfaktor som har litt mindre enn det som var utgangspunktet, ned til nummer 2, Charlie CC. Der bak så er det nummer 4, to lengers Monami, den som har størst fart. Passerer straks 3 Skugga, 3 Yuton, så 5 Skugga. Kommer opp her og passerer nå, så har vi en runde til mål for ledende nummer 1, maksfaktor. Det er nummer 2, Charlie CC, som er andre, fullt der bak av 4, to lengers Monami. Så nummer 3, Yuton, 5 Skugga, der bak holder de noenlunde følge, 6 Victor G, 7 Tomtebo Fredrik. Vi har startet på siste runde med ledende 1, maksfaktor. 1, maksfaktor, det er 4, to lengers Monami er den som har størst fart, passerer straks 2 Charlie CC. Vi har startet på siste runden for ledende 1, maksfaktor. 1, maksfaktor nærmer seg der bak, gjør 4, to lengers Monami. Er i ferd med å passere nå, 4, to lengers Monami er den som har størst fart. Passerer nå. Pony nummer 1 er disket for galopp. Der bak 2 Charlie CC, så finner vi nummer 3 Yuton, 5 Skugga. Kommer her ut på den siste siden med ledende nummer 4 to lengers Monami, som har et bra forsprang til nummer 2 Charlie CC. 3 Yuton gjør det bra, der bak 5 Skugga. En maksfaktor, den er borte. Så har vi 6 Victor G, 7 Tomtebo Fredrik. Vi
Har nå straks inn på den siste svingen med ledende nummer 4-2 lengers Monami. 4-2 lengers Monami fulgt av nummer 2 Charlie Sese. Tre skugga. Tre Jutons og fem skugga. Her rundt den siste svingen i klarledelse nummer 4-2 lengers Monami. Og bra forsprang til nummer 2 Charlie Sese. Ser ut som det går veien for nummer 4-2 lengers Monami over utgangen av den siste svingen de øvrige har for langt frem. Vi starter nå på oppløpet med ca. 200 meter til mållinjen ledende nummer 4-2 lengers Monami. Har gode lengder til nummer 2 Charlie Sese. Her på oppløpet nå med ledende nummer 4-2 lengers Monami. Har litt i overkant av 100 meter til mållinjen. Der bak 2 Charlie Sese, 3 Juton. Mindre enn 100 meter nå, så går det vel litt trådere for nummer 4-2 lengers Monami, men de nærmer seg ikke nok. Det holder inn 4-2 lengers Monami, tar seg av ponyløpet på enkleste vis. 4-2 lengers Monami foran 2, Charlie Sese og 3 Juton. Invitert noe, så invitert vi har.